Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. Have you met Jan-Erik? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og historien om ikke noe pressure, men nemlig karma. Fordi så snakker vi ikke om karma, men som i dame og karma. Karma. Ja. Yes. Så ja, vi ender på østsida. Så beklager hvis dere plutselig hører folk prate eller noe sånt. Det må man bare ta. Du må ikke beklage sånt. Det en del av... Jeg må begynne å tenke på. Hører man folk ha samtaler i bakgrunnen på her om hvilken måte? Eller det helt tyst? Jeg tror ikke man hører det i det hele tatt. Ja, det liksom ikke jeg hører, men egentlig har lyd på baren. Det kanskje litt som musikk i bakgrunnen. Ja, men det de har ikke det. Jeg tror det hadde blitt litt vanskelig med tanke på at da må vi ha statistene til å liksom hele tiden snakke om ting og holde det gående i stedet for at de bare mimer og later som at de har samtaler. Skjønner du? Ja, men jeg må bare, en gang må bare høre på contentummet I McLaren. Bare høre om de har et eller annet som spesifikt som, at, som sier at her de på en bar. Det kanskje en sjelden forekomst av det, men av hva jeg husker så pleier det egentlig å... Neste gang, når vi ser på det, så må vi ta, sitte og høre etter. Så. Jeg har en liten mistanke om at det sånn når scenen går vekk fra akkurat dem sin booth, at det kanskje har vært noen bakgrunnsgreier da, sånn som når Ted synger karaoke og sånne ting, at det kanskje har vært det, men vi må nesten dobbeltsjekke det. Men det jeg veldig usikker på, egentlig. Hvis du vet, ta også en fax til How I Met Your Mother. Eller bare join Discord-serveren og si fra der. Det går bra. Bare si, det content, bare dere er at jeg tror folk at du full. Men vi har I hvert fall contentum I vår podcast, og det fordi vi har så originalt innhold at vi... Det blir med sånn der, Norge til eneste podcast med bare contentum. Nei, det tror jeg ikke. Det tipper jeg det flere podcaster som har. Men det I hvert fall veldig originalt og veldig sånn realistisk. Så bare nyt alle de latterne fra vår godeste mann Anton I bakgrunnen her som spiller biljard. Ja, bare se hvor mye du får med av dem samtaler. For meg, jeg får egentlig ikke med meg noen ting, men jeg føler ikke med. Det ikke godt. For alle liker å høre på oss. Ja, men vi får bare liksom, ta kommentere at de sier et eller annet gøy, liksom. Det det ikke. Ja, og jeg... Ja, du sa det. Jeg fortsatt på tredje ølen her, så... Planen jo å drikke en øl per episode, så vi godt I gang. Vi godt Skål. I gang. Leke gjør vi I dag, eller hvordan den Vi I vårt Fragleland. Ja. Fragleberg, nei. Ja, men da. Jeg husker ikke. Jeg husker ikke helt deg heller. Ja. Men I alle fall, jeg har I hvert fall sagt at dette episode 18 av historien om karma. Ja, jeg fikk med meg det faktisk. Ja, ja. Det litt sleit om å si det. Ja. Men I alle fall. Mathias har tatt én sider og har fulgt den meg etter 2 øl. Nei, det imponerende. men I alle fall skal vi bare starte med Yes, Ted og Barney de på en strippeklubb der snakker de om Quinn og etter en liten stund så kommer hun ut på scenen som Karma give it up for Karma de ender opp med å dra på en date sammen på strippeklubben altså Barney ender opp med å dra på en date med hun og hun bare da utnytter han for pengene og alle fullfører setningene før sangen over og så det liksom åh oh, shit det så obvious så vet du og så må han betale for en ny låt da de sangene for short og I mellomtiden så leter jo Robin etter ny leilighet men hun bor da hos Lily og Marshall
Og hun skriver da en dagbok om hvor rart det på Long Island og alle de her tradisjonene de har og ja, måten de lever på når de ikke I byene. Lily Marshall kommer inn mens hun skriver, og så prøver de excuse you. De prøver å få ut å bli egentlig med any means possible, og det inkludert å låse inne på rommet til samtalen. Det jo helt psykopat. Det sjukt, det å låse en, altså, det burde ikke være lov å ha sånne dører du kan låse folk inne. Det jo... Ja, det liksom bare de som tårer de vennene, det helt sykt. Ja. Ted prøver å finne noe å gjøre med det gamle rommet til Robin. Han prøver da forskjellige hobbyer, grilling, håndverking og sånn leire, lage sånne mugger og alt mulig. Pottery, det ikke det det heter? Jo, pottery. Men han blir da konfrontert av tanken om Robin, så Robin dukker liksom opp som en skikkelse hele verden og gjør nær av han. Robin, altså den ekte Robin, ender opp med å like seg på Long Island, men legger en plan for å unnslippe uansett, fordi vi vil komme tilbake til sivilisasjonen. Dessverre blir vi ferska av Lily og Marshall. Bingo! Was cancelled. Og der forteller Lily og Marshall at de faktisk ikke trives på Long Island, men at de må jo bli boende I huset for babyen sin del, sant? Og Barney innser at han blir lurt av Quinn, men de ender opp på en ufrivillig kafé-date uansett, og da ender de opp med å gi hverandre en sjanse. Og så det sånn der 100 more of these, altså hun spanderer kaffen på han, ikke sant? Så then we're even. Så han litt sur fortsatt, men de ender uansett opp med å date. Ted orker ikke å bo I leiligheten lenger, så det ender opp med at han flytter ut og gir leiligheten til Lily og Marshall da, som ikke trives på Long Island. Så det var jo ganske fint da. Det var mine notater, har du noen sitater? Ja, det var jo veldig holdsom akkurat det, ja. Ja, veldig. Jeg synes Ted utgjør seg der. Ja, det liksom å gi fra seg leiligheten på en måte som de ser deg. Men jeg har et sitat, og det I think it's healthy that you have real feelings for a woman instead of just seeing her as an object. Og så det rett og slett switch. Ja, var bestikk, stripp. Var det bra at det var liksom... Hadde seriøst... De har jo en stripper der mens de snakker om det her, om objektivisering, og så bare bytter de stripper. Og det jo veldig nødvendig. Denne episoden, jeg vet ikke hva den lyden var, men... Det jeg hørte de garantert. Ja, Barney veldig god tro av denne liksom, episoden. Han liksom igjennom dum. Men samtidig så han veldig ekte, på en måte. Ja. Man får på en måte se liksom, Barney med at han faktisk har ekte følelser for noen år, liksom. Ja. Nå får du meg til å revurdere Walk of Shame, men... Oh, wow. Uten å avsløre noe. Wow, du må ikke si sånn ting. Men, Wall of Shame. Hvem var du der? Du, da må vi først kjøre soundtracken. Ja. Ok, vi kjører på Wall of Shame, Wall of Game. Ja. Oh, Walk of Shame, Walk of Game. Wow. What up? Og jeg har Barney. Barney min Wall of Shame. Det kunne jeg tippet han når du sa, og kommenterte det rett og slett. Fordi, altså, ja, men altså, han lar seg lure av Quinn, og jeg liker ikke denne jenta I det hele tatt. Altså, ok, og så hun plutselig på kafé, kanskje hun har stalket han hit dit også, og så betaler for kaffen, og så skal hun selv meg lure han med på flere dater og betale enda mer. Hun en gold digger, og Barney burde bare løpe andre vei. Det mer som at hun veldig flink på jobbet sin, men hun tar liksom ikke å tenke på hvordan de andre egentlig har det da, liksom. Det liksom. Hun flink I jobbet sin, men på grunn av at hun blir flink I jobbet sin, så hun samtidig ond.
Hun jo det. Og jeg synes Barney fortjener å få en liten shame for, for måten han bare lar seg lure, bare fordi han har penger og sånt. Men jeg synes ikke at det riktig å gi Barney på grunn av at Barney ikke vant med å egentlig ha ekte følelser for noen utenom penisfølelser. Og det? Yeah, penis feelings! Hva det du har på Olof Shane da? Olof Shane, så har jeg Marshall. Marshall? Fordi han de ikke hverken Lily eller Marshall. Er gode å ha denne episoden. Og Marshall veldig ut av karakter. Han pleier å være så liksom, hyggelig og koselig hele tiden. Og så er det en drittsekk I denne episoden. Det helt sykt. Det, han ikke seg selv. Ja, altså jeg liker Marshall denne episoden da, men hvis du vil gi den til Marshall, så får du, det, liksom, du får overkjøre meg på den. Det du som skriver inn I skjemaet. Wow. jeg går den veien. ok, men grunnen for at jeg ikke har lyst til å gi shame til Barney. Ja, du sa jo det. At... Jeg har han på game. Åja, men kan jeg få lov til å gi Wall of Game til Ted da? Siden han liksom, stakkare har vært igjennom det. Han har åpnet hjertet sitt for Robin og blitt slått ned. Og så prøver han bare å finne noe å gjøre I det rommet og ender opp med å gi hele leiligheten, den ikoniske leiligheten I How I Met Your Mother til Lily og Marshall og så må han flytte ut, det og så flytter han inn til et helt forferdelig sted ja, og det veldig verdig Wall of Game, Ted ok, da kan vi se at det Marshall får shame, og så får Ted game yes. Ted har hat-trick han må Hattrick! Yes, det egentlig veldig sjokkerende, fordi Ted pleier ikke å være den som går for hverken Wall of Game eller Wall of Shame. Det jo, I første sesongen så... Det jo Lily og Robin, det jo... Han har vunnet to sesonger. Det jentene som pleier å få Shame, og så det jo Barney eller Marshall som får Game. Ja, faktisk. Ted mener på å ha vunnet to sesonger eller noe. Men det jo den som får mest Shame og Game og sånt som vinner på en måte sesongen da. Legendary moment. Jeg har Ted, som har lager alle de tingene som ødelagt. det herlig. Alt går I stykk. ja, og jeg har når Ted gir Marshall og Lily leiligheten sin. I det egentlig jeg sa det. Ja, hvorfor skal ikke da Ted være på Wall of Game? Ja. Du enig med meg på det. Ja. Det stort. Det veldig stort. Mm. Det går rett og slett bare an på hvor fokuset vårt når man ser episoden. Og akkurat da var fokuset på Barney, akkurat da. Akkurat da var fokuset mitt på å drikke opp den tredje ølen. det var det, ja. Akkurat som nå. Da hadde du tre øl. Jeg var i samme sinnsstemning da som nå. Ja, det jo bra at det en rød tråd igjennom det. Ja, det en rød tråd igjennom. Det taktisk, sant? I går så drakk jeg tre øl mens jeg skrev notatene, og nå har jeg drukket tre øl mens vi har... Spilt inn episoden. Ja, for da du I samme sinstemning hele tiden. Ja. Det liksom bare at har du promille, så du positiv. Og det var Laura du hørte I bakgrunnen der. ja. Vi også veldig engasjert. Shoutout til Laura. Yes. Shoutout til Laura! Jeg lurer på om hun hørte det. Hun sa ja. wow. Oh, wow. Ja, men I alle fall, skåren. Ja, jeg gir denne episoden av How I Met Your Podcast en nier, og episoden av How I Met Your Mother er en syver. Er podcasten gir du nier? Ja. Men jeg gir rett og slett en nier til episoden. Og da gir jeg en åtter til begge deler. Ok, ja, det møtes på midten. Ja, møtes på midten. Det var tre åttere på radio. Woo! Så hver gang Ted får Wall of Game, så en åtter. Nydelig, nydelig. Men, da vi vel egentlig ganske så godt som I mål med dagens epidose. Epidose? Ja. Hva betyr epidose egentlig? Det en fucka måte å se episode på, rett og slett. Nå som folk har tatt både første og andre dose av vaksiner, så... Ordet epidose et ord på 7 bokstaver som blir godkjent I ordspill som Scrabble og Wordfeud. Det inneholder følgende bokstaver. D-E-E-I-O-P-S. Hva betyr det da, for faen? Det står jo ikke.
Men det blir godkjent I Wallfield og Scrabble, ja. Ja, det rart. Epidose. Epidose. Det, dette blir en sånn hjemmeleksjon. Finn ut hva epidose betyr. Episode... Nei, vent, episode. Fuck. Ja. Episode en forbigående hendelse, helst av mindre betydning. Nei, men ok, greit. Det ikke et ord du brukte der. Det en, ja. Det en skrivefeil. Det står spesifikt at det en skrivefeil. Som blir godkjent I Scrabble og Wordfeed. Ja, hvorfor I helvete godkjenner vi det I Scrabble og Wordfeed? Det som introduserer hen I ordforholdet nå. Som at liksom, liksom når du skal ta poengene I Scrabble, at du kan gå inn I den ordboken og sjekke om du får lov å få poeng for det. Hvordan, det liksom, I Wordfeud så det jo automatisk, så da har de en jordbok, siden det ikke jordbok også, så får du ikke poeng. I Wordfeud så skrivefeil også godkjent. Fordi det likestilling, sant? De som har dysleksi, de må også få lov til å spille skrevet. Ja, men liksom, jeg har dysleksi og har hatt skrivefeil, og det har ikke blitt godkjent. Ja, du kan jo ikke finne opp dine egne ord da, men hvis det sånn ja, men det vanlige skrivefeil godkjent, fordi det liksom, hvis du har... Jeg kan skrive, så det jo litt... Du må jo bli inkludert I Scrabble, ikke sant? Nå... ok, jeg... Nå det bra vi ferdig med siste episode, tenker jeg. Ja, jeg tror det lurt. Hvis vi skulle spilt inn 2T, så måtte du ha 2LT. Og ja, hvordan hadde det gått? Ja, hvordan har det gått med deg? Du har drukket én sider, og du jo tipsy som bare det. Nei, nei. Men I hvert fall... Det rett og slett stemninger. Følg oss på Instagram og iTunes og Google Plus. Ja, Instagram har vi egentlig ikke, men vi har Nordre Media her I Instagram, så følg Nordre Media på Instagram. Ja. Eller følg meg på Instagram. Og bli med på dating. Ja, de skal gå til Nordre Media. Mathias single nå, så det bare å... Hoppe inn der og dra på en date. Jep. I spillene sånn, så jeg synger. Når denne episoden lanseres, så ikke det casen lenger. Det vet hvem, jeg. Hvem det du... det noe du ikke har fortalt med? Det noen du holder på med? Nei, jeg holder ikke på med noen. Men, I dette, men du har planer uansett. Man vet aldri hva tiden bringer. En gång det liksom efter en av gångerna när det liksom en player men en av gångerna så var jag singel I 10 dagar. Jag var singel I 10 dagar. Det är inte någon skryta. Det är inte. Det är inte någon skryta. Ja, jag har bara att det hela typ fanns som en player då. Bara ta outron du. Ja, jag heter Mattias och singel. Och jag heter Henrik, jag är singel men är inte lika desperat som Mattias. Og dette har vært episode 18 I sesong 7. Takk for oss. Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute.